God ball til Kim Kvålen. Ness, og god heading. God heading over. Den skal han sette, og det gjør han også. Det er 1-0 til... Ja, spilt opp til junioralder på Svelvik. Ja. Skal vi se her. Flott tilbakespill, hvis det var bevisst. Ja, laust takk. Han får en ny sjanse. Den kommer Fabian først på, altså. Han gjør faktisk det. Får spilt ballen også. Og den ballen bak fra venstre. Signaliserer på vanlig vis. Heading over. Ja, vi har vel... Kommer over et skudd. Og den suser på utsida. Nå kommer Vålerenga farlig. Og da kommer Odd. Der satt den. 1-1. Det var en farlig trykk. Mikkelsen det. Den ballen header han over. Godt forsøk. Fin corner. Ja. Og den sitter. Fabian igjen. På hodet. Kvikner veldig til utover omgangen. Nå kommer han helt på et løp over og får en kjempekjanse for Arendal. Det er helt utrolig at ikke den går inn. Oskar Oppsal. Og farlig ball. Og den får fista. Greg fista over tverleggeren. Ja, det kan... En lav en, og den er skummel. Det er faktisk en vanvittig stor sjanse. Det er det. Ja. Da er det ikke så lett å prøve ut nye spillere. Ja, får vi et lite skudd fra, for at det skal få litt publikum her også, er det ikke det? Ja, det er et godt skudd. Det er et farlig godt skudd. Oi. Det var et langt kontring også. Et lag som må tas på alvor hele tiden. Må i hvert fall ikke gjøre sånne feil. Og der satt den igjen, faktisk. Ja. Markovic, fremover på banen. Veldig godt raid. Ja, og der er en forsøker Skjeie og Hedde. Bra innlegg. Ja. Og nå kommer spiller nummer 8 på blank mål. Spiller til, og den ballen går over. Det måtte fremover. Ja. Stensrud Næss til spiller nummer 11. Stensrud Næss setter den i tverleggeren. Tverleggeren. Det er ikke opp. Og går rett på målet. Nå er det veldig åpen begge veier her. Der er Rankovic i trøbbel. Og der får de redda. De gjør det. Og den sitter i marka. Der sitter 3-3 på overtid. Kjempeskåring fra